Det som skjer her i Akerhallen i dag, det at vi har første opplevelse med fotball for ganske mange unger i våre skolekretser, som er Langmyra skole og Nordbyen skole. En del av de ungene som har vært her i dag, de er 4-5 år, så det er dels barnehageaktivisering vi driver med, men det er fryktelig kjekt å se den gleden som er på saktene med de yngste. I tillegg til at det er det første møtet med fotball for 2016 og en del 2015-modeller, så kjører vi også en slags aktivitetsdag for de yngre gruppene våre. Så nå har vi akkurat avsluttet med 6-åringene, og så kommer 7-åringene om en liten halvtime. Og så følger vi på med 8-åringene etter det. Så da har vi vært så heldige at vi har fått hjelp fra Sparebanken Møre til å få på plass en del utstyr og premier til de oppmøtte. Og dette kommer vi til å fortsette å gjøre utover sommeren i år. Og det blir en slags kompensasjon, kan vi kalle det, for manglende opplevelser med cupa som har gått bort det siste året. Så det har vært en fattigere opplevelse å være ung fotballspiller også, i likhet med alle andre fotballspillere i både Norge og andre land. Så vi er opptatt av å prøve å bygge opp den opplevelsen til å bli så bra som vi kan gjøre den for de yngste spillere. Vi ser at vi får god respons på slike dager som det her. Vi får med flere jenter på slike dager. Og vi følger opp med et veldig spesifisert tilpasset tilbud til henholdsvis gutter og jenter hver for seg. Og videre utover sommeren så skal vi prøve å arrangere litt annet for andre kull i MFK-systemet. Og så kommer det til å være en større rekrutteringsdag sammen med treff og rival i høst. Både dette med jenterekruttering, men også generell rekruttering til fotball. Det er et felles prosjekt for oss i Moldeby, det er ikke bare MFK. Har vi ingen å spille mot, på jentesiden for eksempel, så blir det fryktelig kjedelig. Så det er et felles prosjekt å få med å skape aktivitet, og få med nok voksne til å lage aktiviteten, og få med nok jenter til at det blir spilt fotball. Og på guttesiden så ser vi at det er jevnt bra trykk på antallet som møter på sånne dager. Første møte med fotballen er magisk, og den første cupopplevelsen den er noe som de fleste husker i veldig mange år. Ja, i dag har vi rekrutteringsdag for de yngste småttisene i Molde. Så får de komme hit og prøve seg, og prøve å se om fotball er noe for dem. Så har vi satt opp vante og sånn oppblåsbar bane, så har vi treninger for de minste da. Nei, jeg er glad i unge, så det er morsomt det. Men det kan jo være utfordrende så, for det er jo konsentrasjonsevnen til enkelte av dem er ikke den beste. Så, men det er fint at vi er heldigvis ganske mange voksne som er her og hjelper til i dag, så da har vi heldigvis grei kontroll på dem. Så, det går bra.